Filming i ishockey en dødssynd. Her trenger jeg en dom av eksperten Erik Follestad, for vi får reprisen her. Dette går ikke, Follestad. Nei, det der går ikke. Men det der ikke greit. Det ikke greit. For kan du si litt om hvordan filming blir sett på i hockey? Det jo helt uørt. Men det liksom enkeltspillere i Gatligan som verre enn andre? Liksom? Ja. Det det, ja. Det det. Hvem? Ja. Vi har et par på Sparta, blant annet. Jo, der hvor du fra. Helt over. Vi så det før i kampen. Da fikk han en kølle litt i hjelmen selv, og da så det som han var med hovedrollen i platoon, for da gikk han ned for full telling. Vet du hva? Det så lett å se. Det ingen hockeyspiller som faller sånn. Sånn. Det ingen hockeyspiller som faller sånn. Sånn. Faller sånn. Sånn.